Yngvas her, eller også kjent som Tranås. Jeg tenkte jeg skulle snakke om en drøm jeg hadde i min barndom, som jeg legger veldig stor vekt på, til det punktet at jeg legger profetisk vekt på det. Og da vil jeg selvfølgelig si at hvis du ikke liker den type innhold eller den type tenkning, da, så er det ingen som tvinger deg med en pistol til hodet å se dette her. Så ikke sant, dette er min kanal, så jeg gjør som jeg vil dette stedet. Og som man kan se da, så har jeg der har jeg slakta en leopard da, og hengt på foran døra. Så åpenbart at jeg er Dionysus da. Selv om jeg nå har blitt en stoiker. Mennesket er jo på en måte en sammensetning av motsetninger, antagelig. Og hvorfor legger jeg så stor vekt på denne drømmen da? Jo, den inneholder et sett med svært kraftfulle symboler, og den kom på et veldig tidlig stadie i livet mitt. Det er en av mine første minner, og jeg vet faktisk at jeg var 4 år gammel da dette skjedde, for at jeg vet ut ifra bosted. Andre typer slik såkalt magisk tankegang, da, blant annet når det gjelder det er en sang som jeg mener er profetisk for meg. Og i den teksten der så sies det noe som er relevant for meg. Det har rett og slett med litt sånn kodeord her da, dyr i zoologisk hage å gjøre. Nå er det veldig kodeord, men sånn må det være. Og da vil jeg først gjøre en liten avklaring da. For at man kan enkelte kanskje kritisere meg og si at du som er så rasjonell, er jo ganske rasjonell. Du tror jo egentlig ikke på dette her. Men da vil jeg komme med et resonemang der jeg på en måte viser at jo, jeg tror på det. Og bære over med meg da. For at det er et litt lengre resonemang. Fordi jeg drev og så i en sånn nyhetskilde så kom jeg over noen bilder da, av noen politimenn i USA som hadde kledd seg ut som nazister da. For de jobber på oppdrag for demokraterne da, for å hekte noe på nasjonalsinnede og få dem fengslet på livstid, ikke sant, til det politiet gjør på oppdrag av demokraterne nå. ikke sant? Og alle så at dette her var på en måte en false flag da, så det var ingen som kom til den annonserte demonstrasjonen. Men det bildet som ble presentert, eller det var flere bilder som ble presentert i media, det var blant annet av en dame da, som hadde på seg en sånn stor brun bukse, som var nærmest som en tønne, da, gikk langt opp til magen, ikke sant? Og så hadde hun buksesæler da, og hvit skjorte da, altså veldig hvit skjorte, og så hadde hun på seg en grønn firkantet caps. Og det som er saken er at nazister kler seg ikke på den måten da. De gjør ikke det, ikke sant? For her har man på en måte overdrevet kjennetegnene på nazisme, og det stemmer ikke da, for at det er ikke sånn de er. Og tilhørighet til en hvilken som helst gruppe da, det demonstreres ikke med den type overdrivelse, det demonstreres med subtile kjennetegn. Så jeg husker at jeg var jo black metaler en gang i tida, og da var det jo på en måte viktig å vise tilhørighet og status når du var på konsert da. Og dem som var på en måte ny i gamet, de kledde seg med masse pigga og greier da, ikke sant? Svartskjorta og pigga og liksom full stuk.
Men de som var eldre i dette miljøet, de gikk gjerne i utvaska klær. Altså utvaska svartskjorta som var så utvaska at de har blitt grå, da. Og dette er jo på en subtil måte å vise at du har vært lenge i gamet. Og det var ingen som tvang dem til å gå med slike utvaska klær. Og de var heller ikke så fattige at de ikke hadde råd til å kjøpe seg en ny skjorte, liksom. Det var ingen i Norge som var så fattig på den tiden. Så dette her var på en måte den subtile signaliseringen, da. Så når du ikke har tilhørighet i et miljø, så er du, jeg vil nesten si at du skal være god, da. Du skal være veldig god. Men ofte så er du ute av stand til å signalisere de tingene på en god og troverdig måte, som blir godt mottatt, da. For at du må på en måte være in the know. Jeg for eksempel er jo nasjonalist selv, men du ser det ikke på meg, ikke sant? Jeg er jo rotet hår og skikkelig, hva skal jeg si, ikke gamle klær. Klærne mine er jo både gammel og casual, da. Og det har jo delvis sammenheng med at jeg er INTP innen Myers-Briggs. Men, ikke sant? Jeg signaliserer vel på min måte jeg også, for dem som er i stand til å oppfatte det. Og hvis du ser det bildet bak meg på veggen, der ja. Alle som har et sånt bilde på veggen, altså en romersk statue, ikke sant? Der er snakk om tilhørighet, for at der, ikke sant? Dette er jo klassisisme, og det er hedendom, og det er flere ting, ikke sant? Og man forstår utifra den type signalisering at her er det noen som er av de og de og de meningene, ikke sant? Hvis du tenker litt dypt og langt, ikke sant? Det er veldig mange som ikke er i stand til det, da, men... Så mitt poeng, og her kommer jeg til poenget, da, det at når jeg snakker om disse såkalt magiske tingene, magiske tankegangene, ikke sant? Så er dette her noe jeg ikke er i stand til å fake. For hvis jeg skulle ha faket det, så ville det vært i en så overdreven form at det ikke var troverdig, eller det var bare dumt, så ingen som ville, ikke sant? Det er liksom sånn englefjær som landet på hodet mitt, og så måtte jeg stryke den mot kua, og så ga den melk, og så kunne jeg, et eller annet, drikke den melka og bli opplyst. Altså, hvem vet, ikke sant? Det ville ha vært helt, det ville ha ikke fungert, ikke sant? Det er mitt poeng. Men dette her, da, når jeg snakker om disse tingene, er helt genuint. Og det kan jeg signere mitt navn på. Jeg er ikke helt stoisk, da, for jeg sitter og drikker energidrikker. Så da går jeg over til å fortelle om drømmen i sin helhet, og så skal jeg gi min fortolkning av denne drømmen. Og den er veldig slående, da. Det er en av mine tidligste minner. Jeg har en formening om hvor jeg bodde hen. Jeg har kanskje noen andre minner som er tidligere, men de er veldig vanskelig å plassere, da. Ikke sant? Du er en liten tass, da, som sitter og leker med biler. Så når var det dette skjedde? Ikke sant? Hvem vet? Men jeg var så 4 år gammel, og på alle måter en miniputt, da. Altså, her må jeg tenke at du er et barn. Og da skal jeg faktisk begynne, altså, hvorfor er det så viktig at denne drømmen kom så tidlig? Fordi jeg mener at, altså, det er dem som mener, da, at når du er et barn, så er du fortsatt koblet til tidligere liv, eller en verden utenfor denne, da.
hvis du går an å si det på den måten. Den guddommelige verden. For at det er der du kommer ifra. Og du har ikke blitt besudlet av materialisme, materien og din egen erfaring som menneske her, da, i den grad at du glemmer hvem du er. Så jeg tror at når denne drømmen kom så tidlig og er så slående, da, en av mine første minner, da er det som er i denne drømmen veldig, veldig viktig. Og det har kanskje noe med tidligere liv å gjøre, eller det har kanskje et annet budskap. Og da skal jeg fortelle om drømmen. Jeg var en slags gud som svevde over en hage. Og du har på en måte en sånn kameraview da, over en hage. Og det er interessant, for at jeg mener jo at jeg faktisk er en gud. At vi alle er guder, da. Bare at vi har glemt det. Vi har i hvert fall et guddommelig opphav. En guddommelig gnist. Og dette er på en måte Steven Seagal mener det samme, da, så det er liksom ikke så mye å gå i hysteri over dette her. Men jeg svevde altså over en hage. Og den hagen, det var jo en hage, da. Den hadde mange vekster, den hadde mange blomster. Og i denne hagen så var det var en munk som gikk gjennom denne hagen, da. Og denne munken hadde en venn som var en sommerfugl. De var veldig gode venner, så en sommerfugl drev alltid og kretsa rundt denne munken, da. Og jeg observerte dem jo, og likte jo å observere dem, i min, på en måte, i min gudeskikkelse, eller i mitt gudesyn, da. Og for å være presis, ikke sant, for at farge er veldig viktig. Farge har mye å si i drømmer, spesielt når du er et barn, tror jeg, da. For at barn er veldig fargerik, bokstavelig talt. Jeg er temmelig sikker på at denne munken var blåkledd. Jeg husker ikke helt nyansen i blåfargen, men jo, han hadde en blå kjortel. Ikke sant, selv om jeg bare var 4 år gammel, så hadde jeg en klar formening om at dette var en munk, for at han hadde et veldig rundt hode, og så hadde han en sånn munkekrans, da, i håret. Veldig, veldig, veldig rart. Så munken var i en blå kjortel, og var munkaktig, jeg hadde begrepet om at han var munk. Sommerfuglen var hvit, fullstendig hvit. Og denne munken, da, han og sommerfuglen var veldig glad i å være sammen, da, så de foren og surra, da, ikke sant? Sommerfuglen surra rundt munken og sånn. Og denne munken var veldig opptatt av å lukte på alle blomstene i hagen. Så han gjorde hele tiden det. Han bøyde seg stadig ned, og så lukta han på ulike blomster, da. Og de blomstene hadde ulike farger. Sikkert alle typer farger, da. Rød og gul, altså hvem vet. Men jeg i mitt gudeblikk, da, ble klar over at i denne hagen så var det en purpur eller lilla blomst. Det er faktisk den samme fargen, så vidt jeg har forstått. Purpur eller lilla blomst. Som sto, da. Og det dryssa noe støv fra den. Og jeg visste, da, i drømmen at denne blomsten var farlig. Den var giftig. Så alle som kom i berøring med den blomsten, ville dø. Og det er på en måte det pollenet fra blomstene ville på en måte smitte av og farge deg, da. Og det var et tegn på at du var døende. Ikke sant? Så denne purpurfargen var giftig og farlig. Og dette visste jeg. Men så skjønte jeg at denne munken etter hvert holdt på å nærme seg denne blomsten, at han kom til å forsøke å lukte på den.
Og da måtte jeg jo advare han da, ikke sant? Jeg måtte si fra at dette bør du ikke gjøre, dette kan du ikke gjøre. Men jeg hadde ikke noen kontakt med denne munken, for at jeg var jo bare denne gudeskikkelsen, ikke sant? Så jeg bare kunne observere. Så selv, ikke sant? Dette, det var skikkelig intenst, ikke sant? Jeg ropte og styret, ikke sant? For å hindre munken i å lukte på blomsten, som er stadig nærmere. Men munken hørte meg ikke. Han oppfattet ikke noen noe av det jeg sa, ropte eller gjorde. Ingenting. Men jeg hadde kontakt med sommerfuglen. Sommerfuglen var i direkte forbindelse med meg. Så jeg kunne på en måte snakke med sommerfuglen og instruere sommerfuglen. Og denne sommerfuglen da forsøkte jo på mine vegne da å advare munken. Den kunne jo ikke snakke. Så den surra jo sånn intenst rundt munken. Ikke sant? Skikkelig sånn for å prøve å stoppe den. Men munken var bare irritert. Nei, jeg skulle lukte på blomstene, ikke sant? Det var det han gjorde, da, tydeligvis. Så han oppfattet ikke dette her og tok ingen advarsler. Og advarslene overså han og misforsto han, da. Ikke sant? Og dermed så bøyer han seg ned og lukter på denne blomsten. Og blir straks forgifta. Dette purpurdrysset, da, dette blomsterstøvet, det smitta av på han. Så han begynte å bli merka med sånn purpur flekker over ansiktet og antagelig på kjortelen. Så han var forgifta og skulle dø, da. Og til min fortvilelse. Og slik endte drømmen, tilsynelatende. Men ikke egentlig, fordi at da var jeg fra drømmen, så var jeg i senga mi, da. Ikke sant? Og liksom, hadde antagelig våkna fra denne drømmen, da. Og da denne munken, da, han kom, oppsøkte meg for å få hjelp, ikke sant? For at han mente at jeg skulle helbrede han. Og dermed så jeg han stå i døra til soverommet mitt. Og det gjorde meg livredd, da. Og jeg ropte og kauka og nekta han å komme inn. For jeg visste at hvis han kom i berøring med meg, så ville jeg også dø. Og det var hans skyld at han hadde blitt forgifta. Han hadde ikke villet hørt på meg eller sommerfuglene. Så han, ikke sant, han så veldig trist ut, det husker jeg. Og jeg, ikke sant, jeg bare ropte 'Nei, gå, gå, gå', ikke sant, vekk fra meg'. Så han på en måte forsvant jo litt igjen, da. Men så var det sånn at det begynte på å åpne seg portaler. Ikke sant? Da var jeg faktisk redd at da kom antagelig mor mi, da. Ikke sant? Da så han i døråpninga. Liksom skikkelig mareritt. Men ikke sant, han forsvant, altså mor mi kom, og han forsvant og sånn. Men så begynte på å åpne seg portaler som det strømma lys fra, da. Og varselet om at denne munken var nær, da, det var at denne sommerfuglen ofte kunne komme ut av disse glippene, da. Disse portalene, på antagelig ulike steder i soverommet. Og da var jeg livredd, for at jeg ville ikke komme i berøring med denne munken. Og denne munken forsøkte stadig å komme i kontakt med meg, og at jeg skulle hjelpe han, da. Og jeg vet ikke om denne forestillinga her, da, om at munken kom og oppsøkte meg, om den varte i kun én natt eller flere netter. Det har jeg ingen formening om. Jeg tror jeg var redd over flere dager for denne munken. Og jeg på en måte så han histen og pisten, ikke sant. Og jeg tror han også sto i døråpninga mi flere ganger og sånn der. Og jeg nekta å hjelpe han, da. Og dette er en drøm jeg alltid har huska, da. Det var veldig, veldig slående for meg den gangen. Og det er også veldig slående for meg nå. For hvordan er det mulig at en fireåring skal drømme på den måten, da?
For øvrig da, så tror jeg bodde på Moholt studentby den gangen med min mor da. Hvordan er det mulig? For at bare dette begrepet munk, dette gudesynet over en hage, den sommerfuglen, liksom, det sterke symboler da. Og da for å fortolke litt her da, for at i den senere tid så har jeg blitt påmint denne drømmen da, så det har faktisk skjedd meg flere ganger at jeg har forsøkt å fortolke drømmen, men så har jeg ikke riktig greid det. Og har heller ikke kunnet tyde til noen sånn drømmetydning. Ikke sant? For at det en litt sånn kompleks drøm da, så det ikke sånn umiddelbar drømmetydning som på en måte dekkende. Nå har jeg aldri vært i kontakt med noen som driver med dette her da, som kunne ha hjulpet meg. Det hadde vært interessant å hørt hva andre mente, kanskje. Men det jeg vet, det at sommerfugler blir sett på som budbringere fra den spirituelle verden, eller åndeverdenen. Så de et veldig viktig symbol. Hagen jo veldig viktig, for at jeg mener at når vi dør, så kommer vi, så det, der er på en måte sett vitnesbyrd nå, altså vi kommer til en slags blomsterhage. Så kanskje dette var en på en måte venteværelse der jeg var før jeg kom inn i dette livet, ikke sant, hvem vet. Det kanskje dette er noe jeg har opplevd i et annet liv. Munken jo også et viktig symbol. Nå vet jeg ikke helt på hvilken måte. Altså om sant, en munk betyr det, altså det jo noe åndelig over det, om det betyr isolasjon eller ikke da. I den senere tid da, så har jeg mener at ikke sant, i mitt forsøk på å fortolke drømmen, så har jeg i den senere tid så har jeg tenkt at, ja men hvorfor forsøker jeg ikke å tolke fargene her da? Og det at sommerfuglen hvit, det passer jo antagelig, ikke sant? Det denne åndelige fargen igjen, da. Kanskje dødsvarsel også. Det henger kanskje sammen. Og jeg tror, for eksempel, la oss si at munken lukta på røde blomster, så tror jeg disse røde blomster for eksempel kunne være omhandlende følelser, ikke sant? Rød fargen for følelser. Jeg tror at munken var blå, for at dette en fornuftsfarge. Jeg tror at munken representerer mitt intellekt. Disse symbolene i drømmen, de skal ikke ses på som noe eksternt. Dette altså deler av meg selv. Så munken mitt sinn som går og oppsøker alle disse tingene. Alle disse blomsterne som står for ulike ting. Og dette intellektet har en venn som åndeligheten i seg selv. Da. Men disse tingene ikke direkte forbundet, så intellektet hører ikke på, har ikke hørt på budskap fra den åndelige siden. Da, ikke sant? Så det et skille her, ikke sant? Og da må vi tenke, altså, men hva står dette purpuret for, og hvorfor det giftig? Og ifølge enkelte, så ville kanskje purpur stått for, vært en keiserfarge, og stått for makt. Og det har jeg tenkt, altså, dette her et beskjed om at jeg skal bli en munk og sky makt, for eksempel? Men det tror jeg ikke. For jeg tror at den fortolkningen, altså purpur som makt, det har på en måte gjort innskudd i livet mitt sent. Da. Jeg husker en annen drøm som jeg hadde da jeg var i militæret. Da var det en jente i drømmen da, som slepte meg gjennom veldig opplyste hvite ganger. Og hun hadde lilla, veldig sånn sterkt lilla leppa. Og hun trakk meg ned og kysset meg, og da
Da sprutet jeg buksa full, da, altså in real life, for å si det sånn. For at det var på en måte en sånn drøm. En våt drøm. Og jeg tror da at den lilla fargen er et symbol for meg, da. Et symbol på det erotiske. Ja. Fordi at jeg har drømt om den lilla fargen i en erotisk kontekst. Det er der det har kommet frem. Så det tror jeg. Og da har altså munken, altså sinnet, han har på en måte undersøkt alle disse tingene, ikke sant? Blomster, hissen og pissen farger som står for ulike ting. Og så har han oppsøkt det erotiske. Og det er giftig. Det er farlig. Og det dreper han. Det dreper han. Det dreper sinnet, da. It's the mind killer. Og det dreper meg. Ikke sant? I følge drømmens logikk, da, så vil jo både jeg og han dø, da. Hvis du kan se på oss som avskilte entiteter. Det blir jo meg som Gud, da. For at jeg hadde jo nærmest rollen som Gud, da. Men selv om jeg hadde rollen som Gud, så var jeg fortsatt livredd for å bli smittet av dette her, da. Så det er interessant, altså, hvordan kan Gud være redd for det? Og hva som skjer med sommerfuglen, han vil vel antagelig bare dø av sorg når alle vi andre er død, hvem vet. Men da tenker jeg, hva er det meningen at jeg skal gjøre, da? Hva er budskapet i drømmen? Og da tenker jeg at det jeg var så redd for, det jeg frykta, det var jo å forsøke å hjelpe denne munken, for at jeg visste det, ikke sant, at purpur er farlig, det tar livet av meg, hvis jeg kommer i berøring med det, så blir jeg også smittet, og det var gitt, ikke sant, og purpur-greiene kunne aldri helbredes, ikke sant, det var sånn det var. It's the taint. Men jeg tror at drømmen varsler at det er min skjebne å helbrede munken, og enten skal jeg klare det, og da går det bra med oss begge, eller så skal jeg dø i forsøket. Men det er det jeg må gjøre. Fordi at jeg kan ikke unnslippe munken, for at munken er meg, eller i hvert fall del av meg, munken er mitt eget sinn. Og det er mitt høyere selv, altså mitt åndelige selv, som er representert av meg som gudeskikkelse, og denne sommerfuglen som er et åndelig symbol, som må gjøre det, for at vi er ren. Det er ikke munken, han har blitt smittet, men vi kan helbrede munken. Mulighet. Eller, jeg tror at det er det som er budskapet i drømmen. Faktisk. Og jeg tror at ikke sant, denne drømmen er såpass slående. Det brent seg i minnet mitt. Den kom så tidlig. Det er på en måte et budskap fra en annen verden. Jeg vet ikke helt hvordan det har en berøring med tidligere liv og slikt og slikt. Om dette er noe som har skjedd. Altså det, nå tenker jeg bare dette her som på en måte et budskap, da. Så jeg tror at dette her er en profeti, da, som har den høyeste relevans for meg. Det er min livshensikt å helbrede denne munken, eller dø i forsøket. Så Ingvas ut.